skal jeg rette på en variant av oppgave 6211, side 180 i boka. Vi har en værballong med diameter 1,30 meter. Og den er fylt med heliumgass som har en massetetthet på 0,16, så rho helium er lik 0,16 kilo per kubikkmeter. Og ballongmaterialet veier 850 gram, altså 0,85 kilo. Jeg bruker S-enheten umiddelbart. Og så har vi massetettheten til lufta, rho L, som er 1,29 kilo per kubikkmeter. Så helium sin massetetthet er bortimot en tiendedel av lufta si. Hva er oppdriften? Hvor stor oppdrift har ballongen? Så her, hvis vi sammenligner med oppdrift i vann, så er gjenstanden, altså består, gjenstanden har den massetettheten til helium pluss vekta da til, eller massen til ballongmaterialet, og så er det den væske, altså her er det en gass som den bader i, som er lufta. Så hvis vi skal regne ut oppdriften, så må vi egentlig ta, så må vi tenke oss det volumet av ballongen. Vi må tenke at det nå fylles med luft, og hva vil gravitasjonskraften være på den luftmengden? Det vil gi oss oppdriften. Så da må vi først regne ut volumet. Volumet av en kule får vi vite, altså volym V er lik 4 pi r i tredje del på 3. Så da må vi ha, radius da er halvparten av diameteren, så 0,65 meter. Så vi får 4 ganger 3,14 ganger 0,65 i tredje. Det betyr altså 0,65 ganger 0,65 ganger 0,65. Så hvis jeg tar det på kalkulator, så får jeg 4 ganger 3,14 ganger 0,65. Ja, det var... Der har jeg den. I tredje. Og delt på 3. Da får jeg 1,15 kubikkmeter. Jeg har brukt S-enheter, så jeg får svaret i S-enheten for volym, som er kubikkmeter. Så prøv å tenke, altså 1 kubikkmeter, det er en kube som er, hvor siden er 1 meter lange. Her har vi en kule som har en diameter på 1,3 meter. Så den kula vil liksom æse ut litt av hvis vi prøver, vi får ikke plass til den i kuben. Men det er cirka samme størrelse, kan vi se for oss. Så det er rimelig, bare sjekke om det svaret jeg har fått gir mening, om det virker rimelig, og det gjør det. Ja, jeg må jo regne videre. Sånn at da må jeg regne ut, hva vil oppdriften være på det her? Oppdriften B. Det er det samme som gravitasjonskraften på et volym av luft som er like stort som det. Så det vil være massen av luft ganger gravitasjonskraften, G. Det vil altså være, og massen av luft, det er volumet V delt på massetettheten. Nei, unnskyld. Det vil være... massetettheten av luft gange volumet av luft og gange G. Så jeg får altså rho L, som er 1,29 kilo per kubikkmeter, som er gange med et volum på 1,15 kubikkmeter. Da vil jeg få massen, og så gange jeg det med 9,81. Så 1,29 gange 1,15 gange 9,81. Det er 14,6. 14,6, og det er i newton. Det er en kraft, så det er i newton. Så har vi på B, hvor tung instrumentlast kan ballongen bære?
Så nå begynner vi å tenke, ok, det er 14,6 newton i oppdrift. Så må vi tenke, hva er egentlig, hvis vi tenker på ballongen sånn her, vi har altså en oppdrift B her, og så har vi en gravitasjonskraft G, som nok er litt mindre enn oppdriften, kan vi tippe. Så vi må egentlig regne ut, for å vite hvor mye ballongen, hvor stor instrumentlast ballongen kan bære, så må vi egentlig vite hvor mye har vi igjen å gå på. Hvor, altså, når vi trekker gravitasjonskraften fra den oppdriften, hvor mye kraft oppover har vi igjen, som da all den kraften oppover som er igjen kan brukes til å løfte noe. Så vi må egentlig regne ut G. Og for å regne ut G, så er det er masse, jeg kunne egentlig skrive det MB kanskje, masse av ballongen, MB, altså masse av ballongmateriale, altså stoffet som ballongen består av, MB ganger G, pluss massen, det er jo helium også inni her, gange G. Den må vi også ta med. Så for å regne ut massen av helium, så er det samme som vi gjorde for å regne ut massen av luft, som er når vi regner ut oppdriften. Vi tar massetettheten av helium gange volumet og gange G da. Så vi får, egentlig kan det her skrives som MB pluss rho HE gange V i parentes, og det hele ganger vi med G da. Det er noe, gjør det ikke nødvendigvis enklere å ta på kalkulator, men jeg kan vise hvordan det da. Da blir det 0,85 pluss 0,16 gange 1,15. Og det hele ganger 9,81. Så det jeg gjør da, det er at jeg tar på kalkulator 0,85 pluss 0,16 ganger 1,15. Så tar jeg enter, da får jeg et svar 1,034. Og det svaret ganger jeg med 9,81. Da får jeg 10,1 newton. Så når jeg da tar B og G i motsatt retning, så hvis jeg tar B minus G, så får jeg, hva det var, 14,6 minus 10,1, altså 4,5 newton. Det er, la oss si, restkraften oppover, når jeg har trukket fra gravitasjonskraften. Så hvis jeg tenker at det skal løfte noe opp, så kan jeg si at den kraften, hvis jeg kaller det for F, så F, det er, det skal altså, det kan løfte opp en, det kan løfte opp en masse, hva skal jeg si, hvis vi har, den massen det kan løfte opp, hvis vi tar gravitasjonskraften på den massen, den vil være like stor som den kraften. Så F vil være, kan løfte en masse M, som er slik at M ganger G er F. Hvis jeg har en masse, det virker en gravitasjonskraft på den. Den gravitasjonskraften vil være M ganger G. Hvis jeg har da en kraft, hvis F-en min, for å vite hvor stor masse F-en kan løfte, så er det den massen som gir en gravitasjonskraft like stor som kraften. Kraften F. Så M ganger G, og det betyr at M, den massen jeg kan løfte, er F delt på G. Altså 4,5 delt på 9,81. Så 4,5 delt på 9,81, det er 0,46. Og det er kilogram da. Så 460 gram. Så jeg har en ballong som er 1 meter og 30 i diameter.
Ballongmaterialet veier 850 gram. Og den ballongen, det er ganske stor ballong og sånt, den kan løfte opp da 450-460 gram med instrumenter, for eksempel hvis det skal brukes som værballong, som det var sagt i oppgaven her. Hvor stor måtte diameteren av ballongen ha vært for å løfte en person med masse 70 kilo? Og da ser vi bort fra massen av ballongmaterialet. Det er klart, hvis vi skal løfte 70 kilo, så betyr 850 gram i materialet pluss ekstra, det har ikke så mye å si lenger. Så det var spørsmål C. Så da går vi tilbake egentlig til de beregningene vi har gjort. Da må vi finne ut først, altså da må vi egentlig gjøre de beregningene i motsatt retning, altså da skal vi løfte M er lik 70 kilo. Så det betyr at vi må ha en restkraft F som er M ganger G som er 70 ganger 9,81 og som er da 70 ganger 9,81 687 newton. Det må være restkraften oppover. Så det betyr at oppdriften, men så sier vi at vi ser bort ifra den gravitasjonskraften som vi snakket om i sted, som var gravitasjonskraften som virket på ballongen og heliumet inni. Så det betyr at det her F skal være lik B, ikke sant, oppdriften. Og hvis vi da ser på hvordan vi har regnet ut oppdriften var rho L ganger V ganger G. Så da skriver jeg lik rho L, altså massetettheten til lufta, ganger V ganger G. Så sånn sett så kunne jeg egentlig sagt at for å løfte, jeg har jo G både her og her, så for å kunne løfte en masse på 70 kilo, så må jeg ha rho L ganger V er lik M. Skjønt, F, altså de to må være like. Det fører altså til at V må være M delt på rho L. Så den G-en trengte vi egentlig ikke å bruke her. Jeg trengte ikke å regne ut F-en. M det er 70 kilo, og delt på 1,29, så det blir 70 delt på 1,29, som er 54,3 kubikkmeter. Så ballongen må være 54, altså ha et volym 54 ganger større enn det vi hadde. Men det var fortsatt ikke nok, for vi skulle vite diameteren. Så da må vi bruke formelen for diameteren, V var da 4 ganger pi, ganger d, nei, ganger radius i tredje delt på 3. Så det betyr at radius i tredje må være 3 ganger v delt på 4 ganger pi. Så 3 ganger 54,3 delt på 4 ganger 3,14. Og da er mitt tips når dere har brøker med regnestykker i brøken, så ta og regne ut tellen først, så 3 ganger, for å unngå ikke alle kalkulatorer som takler det her like godt. 162 163 delt på 4 ganger 3,14, det er 12,6. Og så tar vi og regner ut 163 delt på 12,6, som blir 12,9. 12,9. Jeg skriver ikke noe 1, eller ja, jeg kan skrive 1. Det er meter, egentlig så er det kubikkmeter, altså meter, for at radius er i meter, og det er radius i tredje, så det blir meter i tredje. Så det er egentlig samme enhet som et volym. Det kan virke litt rart, men. Og så for å finne ut, da må jeg bruke, for å finne ut radius her, så må jeg bruke det som heter kubikkrota. Så da må jeg skrive, jeg må ta det i
en, ska vi se, en delt på 3, alltså upphöjd i en delt på 3. Så det är, det blir då 2,3 meter. Så ballongen må alltså ha en radius på 2,3 meter, det betyder en diameter på 4,6 meter. Så det är ju inte, när jag ökar diametern så ökar volymen väldigt, alltså, om jag dubblar diametern så blir volymen gånger med 8. 2 i 3 som är 8. Så därför så virker det som, det är inte så att en ballong på, med ett volym på 50 kubikmeter vill ha en diameter 50 gånger större än en ballong med ett volym på 1 kubikmeter. Så ballongen må vara så stor. Det var väl, jag må bara checka att jag svarte riktigt på spörsmålet, hur stor måtte diametern, ja, det var diametern vi skulle svara, ja, akkurat. Så vi ser bort från massan av ballongmaterialet, så då är det diametern. Det är lika alltså det dubbelte, som är 4,6 meter.